En gruppe demonstranter protesterte utenfor nordiske mediedager i Bergen i dag. Årsaken er denne mannen, den omstridte medielederen og Trumps tidligere sjefstrateg Steve Bannon. Det har tidligere kommet sterke reaksjoner mot at Bannon ble gitt oppmerksomhet av festivalen. Politiet forviste en av demonstrantene fra stedet og vil anmelde mannen for ordensforstyrrelser. Det ble aggressivt og høylytt, forteller Terje Magnussen ved operasjonssentralen i Vest politidistrikt til Dagbladet. Kunstner og aktivist Ivar Gjørdre var blant demonstrantene, som består av en gruppe fra paraplyorganisasjonen Bergen mot fascisme. Han forteller til Dagbladet at de har holdt flere markeringer for å vise sin misnøye mot at nordiske mediedager legitimerer en mann som har vist tegn til å være en fascist. Han er en farlig mann. Han reiser rundt i Europa og hjelper høyrepopulistiske partier med å fremme sin posisjon. Fredag skal banden møte det omstridte nettstedet Dokument.no. Gjørdre mener at det at mediefestivalen har betalt for å få banden til Norge, også har gjort det mulig for ham å møte Dokument.no. Hvis ikke de hadde gitt ham støtte, hadde han ikke kunnet møte dem. Det er helt hårreisende at dette skjer, sier Gjørdre.